IMED Hospitalis. Du får oss til å vokse. Ideen til prosjektet Grupo IMED Hospitalis ble født i 2004 med Hospital de Levante. Siden da har mer enn 120 000 pasienter vært i våre hender takket være filosofien vår, og gi alt for å ta vare på deg. Benidorm, Teulada, Elche, Valencia, Murcia. Senternettverket vokser stadig og utvider seg fra Levante. IMED Hospitalets grunnpilarer er å tilby en personlig tilpasset legehjelp av høy kvalitet, banebrytende installasjoner og teknologi, klinisk bilde av de beste fagpersonene. Alt er tenkt for å garantere pasientens og pårørendes velferd. Alle detaljer teller. IT-sentralisering av legerapportene, personell som betjener deg på ditt eget språk slik at du føler deg som hjemme, en avslappet atmosfære, enkel adgang, egne parkeringsplasser, og alt med den største hurtighet uten ventelister. Grupo IMEDs sentre tilbyr, som allmenne sykehus, en helhetlig og flerfaglig tjeneste. Pediatri, gynekologi, allmennmedisin, nevrokirurgi, traumatologi og 24 timers legevakt. Vi regnes som de mest avanserte selskapene innen diagnosetjenester via bildediagnose, som garanterer IMED Hospitalis den nyeste teknologien. Denne satsningen på teknologisk innovasjon sikrer den mest nøyaktige diagnosen med den minste innvirkningen på pasientens helse. Nukleær medisin, dialyse, radiologisk diagnose, kardiologi, kirurgiske blokker er bare noen av områdene som er spesielt fremhevet i sentrene våre. Innleggingsenhetene er designet for å tilby pasienter og pårørende maksimal komfort. Individuelle rom og suiter med egen stue, alle utstyrt med sofaseng for følge, og med et komplett multimedieanlegg, gratis wifi, digital TV og romslige terrasser. Alltid med et personlig tilpasset betjening fra vårt lege- og sanitære team. På denne måten blir pasientens sykehusopphold hyggeligere, og pasienten kan konsentrere seg om å bli frisk. IMED Hospitalis jobber med de viktigste forsikringsselskapene i landet, samt med alle utenlandske selskaper. Å inngå avtaler med disse forsikringsselskapene gir våre kunder en komplett tjeneste som dekker enhver form for ulykker på arbeidsplassen, skolen eller i trafikken, og et hvert annet behov som krever legehjelp. Og med det minste besvær, fordi IMED tar seg av alt papirarbeidet. Vi jobber med de fleste nasjonale forsikringsselskapene og med alle de utenlandske. Medisinsk innovasjon, velrenommerte fagpersoner, personlig tilpasset legehjelp. IMED Hospitalis. Vi er til for å ta vare på deg.